Vi går 1. Korinter 14, vers 29. To eller tre profeter kan tale, og de andre må bedømme det. Så også, dette er profeter, men også når det er profetisk tale, så skal det bedømmes ut i forhold til Bibelen og så videre. Så ikke sluk alt rått. Hvis jeg for eksempel nå sier, så sier Herren, i morgen så flytter alle til Skien. Dette er Herrens vilje. Amen. Så gjør dere jo selvfølgelig det. Og du har jo ikke langt til Porsgrunn heller, og du har ikke levd på 14. mai. Men alt det en sier når det kommer profetisk tale, det skal stemme overens med Guds ord. Og hvis det er noen som kommer profetisk budskap til deg personlig, opplever det at jeg har et budskap til deg fra Herren, og taler profetisk da inn i livet ditt, så skal det stemme overens med det du har i ditt eget hjerte. Og det skal selvfølgelig stemme med Bibelen. Hvis det ikke stemmer overens med Bibelen, så skal du i alle fall forkaste det. Hvis du ikke har det i ditt eget hjerte, for eksempel en som profeterte over Judith og meg, akkurat når vi hadde flyttet til Skien, dere skal ikke være her lenger, dere er bare på gjennomreise her, men dere skal være misjonære i Bulgaria. Så stemte det overhovedet ikke med det vi hadde i våre egne hjerte. Så vi måtte snakke med pastoren, og vi snakket med han da, og han tok tak i han som hadde profetert, for han profeterte over hele, sånn at hele forsamlingen da, hørte det jo selvfølgelig. Men da måtte vi bare si, dette her stemmer ikke med det vi har i våre hjerte. Vi har aldri hørt om det, aldri opplevd kall til Bulgaria heller. Og da måtte han, så da tok han det opp, da beklager jeg sånn, jeg har tatt offentlig, så det beklager jeg. Og vi kan gjøre feil alle sammen, og da er det veldig greit å ha en god holdning, en ydmyk holdning. Noen sier, ja, men dette er Gud, og så videre. Alt skal prøves, og hvis det ikke stemmer overens med det du har i ditt eget hjerte, så legg det til siden. Første Korinter 14, vers 29. To eller tre profeter kan tale, og de andre må bedømme det. Så det handler ikke om å ha en kritisk holdning, for noen kan si at ja, nei, du er kritisk, og så videre. Det er en sunn holdning å bedømme det som blir profetert. Det er sunt det, og det er bra, og det er riktig. Du er ikke kritisk, og noen kan si at ja, nei, du er så kritisk, og sånn og sånn. Nei, du er ikke kritisk, det er lurt og smart. For eksempel en liten sånn historie da, at det kommer en inn på kontoret til pastoren sin og sier at det er en som har profetert om at jeg skal være misjonær nede i Afrika. Og så sier pastoren at, ja, men har Gud snakket noe til deg om det da? Nei. Ok, sier han. Og hvis du da reiser, så må du passe på å ta med deg han som har profetert det inn i livet ditt da. Ja, hvorfor det da? Jo, for at når Gud forteller at du skal hjem igjen, så er det jo greit at han taler igjennom den andre personen, sånn at du vet når du skal hjem igjen. Men hvis ikke, så blir du jo verden i Afrika. Det er bare sånn tull, egentlig. Vers 30. Men om noen blir åpenbart for en annen som sitter der, da skal den første være stille. For dere kan, hør nå, dere kan alle tale profetisk en etter en, slik at alle kan lære å bli formant. Her sier Bibelen, dere kan alle tale profetisk. Sier ikke at du er en profet, men dere kan alle tale profetisk. Når den hellige ånd kommer over dere, så kan dere alle tale profetisk. Det kunne jo vært moro å sette etterpå. Nå skal alle tale profetisk etterpå. Hadde dere svettet da, eller? Nei, men jeg tror... Men det står her i Bibelen. Er det Bibelen eller hodet ditt som er riktig? Hva er fasiten? Jo, fasiten er i Bibelen. Vi kan alle tale profetisk under den hellige ånds påvirkning. Amen. Og hvis du ikke har den hellige ånds påvirkning, så anbefaler jeg deg å ti still. Og så er det å bestille en profeti. Nei, noen håper å si noen hører mer fra Gud enn andre. Jeg kan ikke ta den nå. Og profeters ånder er underordnet profetene. Om du opplever at du får et profetisk budskap i et møte,
så ikke dermed sagt at du trenger å reise deg opp med en gang og avbryte han som taler og sånne ting. Ikke gjør det, for da blir du kanskje bedt om å sette deg ned en vent til, til jeg ferdig med å tale eller sånne ting. Veldig smart å bruke litt sånn, når passer det inn I møtet? Når det greit å komme en profeti? Og så videre. Noen ganger, I hvert fall I sånn større menigheter, så det veldig lurt å gå fram til han som møteleder og si at jeg opplever at Gud har lagt en profetisk ord på mitt hjerte, kan jeg få lov til å komme med det? Og si nei, så trenger ikke du ha dårlig samvittighet, da det hans ansvar. Det ikke ditt ansvar, ikke føl noe, ha noen dårlig følelse på det hele, det møtelederens ansvar. Noen plasser så slipper de det til, hvis de ikke kjenner deg, så kan de være reservert og spørre hva inneholder det, og da må du fortelle om det. Så får du kanskje lov til å gjøre det, men det sånn. For det har vært så mye rart opp gjennom tidene, at det mange menigheter som veldig strikse på dette her, og ønsker ikke å slippe det løs. Ja. Og det kan være bra, men det kan også kvele alt sammen. Så, hos oss har vi valgt å slippe det litt mer løst I alle fall, og kanskje noen synes at det for løst, Det mye bedre å oppmuntre det til det, enn å kvele det. For det veldig lett å kvele det. Det veldig lett å stenge ut til den hellige ånden. Og da får du en død menighet. Etter hvert. Så vi har valgt å være åpne for det, og så får vi heller ta... Noen ganger så blir det noen utfordringer, og noen har profetert I søk og kav og hele greiene, men det moro jo da. Og så står det I vers 33, for Gud ikke uordens Gud, men fredens Gud, som I alle de helliges menigheter. Og så står det noe veldig interessant her. Kvinnen deres skal tie I menighetene, for det ikke tillatt for dem å tale, men de skal være underordnet, slik også loven sier. Også dersom de vil lære, og dersom de vil lære noe, skal de spørre sine egne menn hjemme. For det skjømmer seg ikke for kvinner å tale I menigheten. Eller var det... Det ble så stille her. Ja, det du skal få. Du skal få en forklaring, Britt. Eller var det fra dere Guds ord gikk ut? Eller var det bare til dere det kom? Hvis noen mener om seg selv at han en profet eller en åndelig, så må han erkjenne at det jeg her skriver til dere Herrens bud. Men hvis noen uvitne, så får han være uvitne. Derfor, brødre, skal dere med iver søke etter å tale profetisk, og ikke hindre tungetale. Alt må skje på en moralsk måte og med orden. Og det jo fint å ha med seg. Men jeg tror jeg har noe her, hvis du slår opp I profeten Joel, I gamle testamentet, da vi ser hvor har du gjort det da, Joel, der. Jeg har sånne registre, så jeg litt lettere å finne fram enn kanskje mange. Side 654 I min bibel, det ikke sikkert det sånn I din. Men profeten Joel, han levde jo med Gud, og han... Og Gud talte til ham, Guds ånd talte til ham, og det tok han og skrev ned. Og så deler han det her. Så taler han om... Jeg kan vente etter det har finnet fram. Hva det kapittel og vers? Kapittel 3 og fra vers 1. Profeten Joel. Og det dette som ble sitert på pinsefestens dag, når apostlene ble døpt I den hellige ånd. Om en profeti som skulle komme, og denne, eller profeti som skulle da gå I oppfyllelse. Og så sier profeten her sånn, deretter skal det skje at jeg skal utøse av min ånd over alt kjød. Deres sønner og deres døtre skal profetere, og deres gamle menn skal ha drømmer, og deres unge menn skal ha syner, også over treller og trellkvinnene skal jeg utøse av min ånd I de dager. Og jeg tror at vi lever I disse dager der Gud utgyder av sin ånd over alt kjød, enten det menn eller kvinner. Halleluja! Så jeg tror også at kvinnene inkludert I disse dager, at den profetiske ånd skal få lov til å komme over kvinnene, halleluja, og at de også skal bli frigjort.
til å være med og tjene I menighetene. Det ikke en tid der de skal tie stille. Det kunne kanskje vært behagelig for noen av oss noen ganger, men jeg tror at det en enorm ressurs som ligger I kvinnene. Beklager å si det, men jeg tror det sant. Halleluja. Og Yong Gishu, som verdens største menighet, han startet jo med 5 stykker, sin egen familie, svigermor inkludert, og startet en menighet. Han hadde en drøm og en visjon. Det visst flere som har lyst til å slå en... Ja. Og han fikk en visjon fra Gud, han bar I sitt hjerte, bar over dette her sånn. Og prøvde å få engasjert menn da, men mennene var så opptatt. Og så tenkte de, Gud, hva skal jeg gjøre? Ja, men det finnes jo noen kvinner. Og så begynte de å dele visjonen og drømmen sin med noen kvinner. Og de var jo gjerne hjemme og var litt mer tilgjengelige enn mennene. Så han begynte å dele visjonen og drømmene med dem. Og de greip det, de tok tak I det. De startet husgrupper, husfellesskap, de startet bønnefellesskap, og de kom I brand for Jesus. Og gjennom dette her, så bygde Yong Gishu verdens største menighet. Så det dumt å ikke inkludere kvinner, mener jeg. Halleluja, så får du si hva du vil. Men jeg tror at vi lever I den tiden at Gud utgjør, her står at Gud skal utgjøre sin ånd over både menn og kvinner. Både over unge og gamle. Og de skal profetere. Halleluja. Jeg tror at kvinner en fantastisk ressurs som vi ikke skal legge lopp på, men som vi skal være med og frigjøre og fremelske. I 2. Peters brev, kapittel 1. Vers 19-21. Kapittel 1, ja. 1. Peter 1, vers 19. Nei, unnskyld meg. 2. Peter. 2. Peter 1. Jeg skjønner godt at du satte spørsmålstegn med det. Det bra. Vers 19. Til 21. Og desto fastere har vi det profetiske ord som dere gjør vel verdt I å holde fast på. Som et lys som skinner på et mørkt sted inntil dagen gryr. Og morgenstjernen går opp I deres hjerter. Da skal dere først og fremst vite dette, at ikke noen profeti I skriften gitt til egen tolkning. For aldri noen profeti kommet fram med menneskes vilje. Men Guds hellige mennesker talte drevet av den hellige ånd. Og jeg tror at du og jeg også skal vi profetere, skal vi bare gi oss til den hellige ånd, så tror jeg at vi må tillate at Guds ånd kommer over oss. Og når vi åpner munnen vår da, så tar vi ikke om ting som vi tenker ut med vårt eget hode. Men jeg tror at vi skal få lov til å være kanalet for den hellige ånd, at den hellige ånd får lov til å tale gjennom oss. Og da kommer det rett ifra Guds hjerte gjennom deg og ut I menneskers liv. Hvis vi kobler til hodet når vi begynner å profetere, så kan vi jo tenke at ja, for eksempel jeg skal profetere over Sigurd da, så kjenner jeg jo til Sigurd fra før da. Og jeg vet litt om Sigurd, og hvis jeg skal tale så må jeg prøve å koble ut forstanden min. Sånn at jeg ikke blander sammen noe av det som jeg har av kunnskap og sånn fra før, men at jeg får lov til å bare tale ut det som kommer inn til meg der og da, og prøve å ikke bruke forstanden min. For da kunne jeg jo sagt en hel del ting, at han en fantastisk mann, og han har evangelistisk tjeneste, og han en lærer og sånn, og det han jo. Men da... Jeg må prøve å koble ut forstanden min også, for jeg taler det som den hellige ånden ønsker å tale. Det litt sånn vanskelig, men det veldig smart å gjøre det, for det lett å blande sammen når du flyter I det profetiske. Og det må vi være klar over, for at vi vet, vi kjenner jo, så derfor så det egentlig mye greier å profetere inn I menneskers liv som vi ikke kjenner, for da har du ikke noe kunnskap om noe av hva som I dens persons liv. Men vi skal gjøre det, absolutt, det kan ikke være
avhengig av at du ikke skal kjenne noen mennesker. At du ikke skal, du skal bare ha ukjente mennesker du taler inn I. Jeg tror at Guds ånd også ønsker å tale til, til mennesker vi kjenner. Og at vi kan være med, oppmuntre, korrigere og oppmuntre formaning og trøst. At vi kan få lov til å være dette her sånn. Jeg tror, og vi skal ikke bare si så sier Herren bare fordi at vi har lyst til å si noe. Bruke Sigurd som et eksempel da, så sier Herren. I morgen skal du bli rik. Eller om du, du kommer til å bli en fantastisk rik person. For det tre ting vi ikke skal profetere om. Det om penger, for alle har jo mer eller mindre grad lyst til å bli rike. Eller få penger. For det jo noe, og det enkelt opp. For alle har jo et behov. Å ja, det stemmer. Jeg vet klart jeg vil bli rik. Men jeg tror ikke det Gud. Og så det dette med ekteskap, hvem du skal gifte deg med og ikke. Senest i her om dagen fikk jeg en tekstmelding om, jeg var usikker på hvem du skulle gifte seg med. Kan du si noe om det? Og det vil jeg ikke gjøre. Det må de finne ut selv. Det får de jobbe med selv. Bibelen oppfordrer menn og kvinner til å vinne sin ektemake. Så du får stå på litt selv, ikke bare si at så sier Herren at jeg skal gifte meg med den og den. Det skaper stort sett problemer og vanskeligheter. Og vi har noen eksempler på det. Som dessverre en tragisk. Ja, Gud har sagt dem at jeg skal gifte meg med deg. Kommer unge jente inn I menigheten I Gekås, var før min tid. Så hun tenkte, hun var så glad at hun var blitt frelst, at ja, ok, hvis det din vilje, Gud. Ja, hun hadde jo ikke noen følelse for gutten, men hvis det din vilje, så det greit. For jeg elsker jo deg, så da jeg villig til å gjøre det. Og gifte oss sammen, og fikk to barn, men det endte tragisk. Det kan jo gå sånn, han ikke var da, men det var tragisk. I 1. Johannes brev skal vi avslutte. Da vi straks ferdig. Ja, var Jesu gjenkomst. Jeg har ikke si dagen eller timen på Jesu gjenkomst, for det vet ikke. Det vet ikke engang Jesus. Det jo en del som har prøvd på det. Det jo Ovas vittne veldig god på det, da. Men, hæ? Ja. Det helt sant. Så de har jo bommet noen ganger, da. De har jo vært frimodige og gått ut med det, da. Så de har jo bommet noen ganger, da. 1. Johannes 4. Vers 1-6. Elskede, tro ikke enhver ånd, men prøv åndene om de av Gud. Og det handler om da så prøve profetier, om du får noen profeterer over livet ditt. Så prøv å se, kjenn om det samstemmer med det du har I ditt hjerte, og om det ifølge Guds ord. For det mange falske profeter gått ut I verden. På dette kjenner dere Guds ånd. Hver ånd som bekjenner at Jesus Kristus kommet I kjøtt og blod, av Gud. Og hver ånd som ikke bekjenner at Jesus Kristus kommet I kjøtt og blod, ikke av Gud. Og dette antikristens ånd som dere har hørt skal komme, og som allerede nå I verden. Dere av Gud barn og har seiret over dem, for han som I dere større enn han som I verden. De av verden, derfor taler de av verden, og verden hører på dem. Men vi av Gud, den som kjenner Gud, hører på oss. Den som ikke av Gud, hører ikke på oss. Av dette kjenner vi sannhetens ånd og villfarelsens ånd. Så det en god sånn sjekkpunkt. Oppenbaringen 1, vers 1-3, det de siste bibelversene du får I dag. Johannes som på øya Patmos og får en åpenbaring av Jesus Kristus. Og Jesu Kristi åpenbaring som Gud ga ham for å vise sine tjenere de ting som nå må skje om en kort stund. Og han sendte bud og gjorde det kjent ved sin engel for sin tjener Johannes, som har vittnet om Guds ord og om Jesu Kristi vittnesbyrd om alle de ting han så.
Sadie den som leser og hører ordene I denne profetien og holder fast på det som skrevet I den, for tiden nær. Halleluja. Så de har holdt seg nær til Jesus, holdt seg nær til Guds ord, prøvd å lese Guds ord, grunne på Guds ord, så da går det godt for deg. Jeg ønsker ikke at noen skal havne ut på ville veier og sånne ting. Så Guds ord, summen av Guds ord, det sannheten I Bibelen. For det går an å plukke ut noen få vers her og der I Bibelen, og du kan havne helt I vilskap. Men summen av Guds ord, det sannhet. Og noen ganger så kan ett ord virke I motsatt hensikt av det andre og så videre, så kan du sette litt opp imot hverandre. Men vi ønsker å fremelske de gaver og evner og talenter som Gud har gitt deg, eller ønsker å gi deg, og få lov til å få fram både det kallet, det oppgaven, kanskje det sitter noen profeter her, kanskje det sitter noen apostler her, og så videre, eller evangelister, eller hyldre, eller lærere her. Så det å få lov til å kjenne Guds ord og bli kjent med Gud, og bare kaste seg på å søke inn I de åndelige gavene, og få dem I rikelig mål, det viktig. Skal vi være med og se et forandret Norge, så må du og jeg også bli forandret, at Guds ord får lov til å jobbe med oss, og at vi blir med for Guds plan og Guds hensikt, det at vi skal bli lik Jesus Kristus. Det Guds mål, halleluja, og da setter han et høyt mål på deg, Hvis han ønsker at du skal være lik Jesus, for det det han ønsker. Han jobber med oss for at vi mer og mer skal bli lik Jesus. Få lov til å fungere I de gaver og tjenester som Jesus opererte I. Og få lov til å være med og påvirke verden rundt oss. Og da trenger du og jeg, hvis Jesus trang den hellige ånd, så trenger du og jeg den hellige ånd. Hvis Jesus kunne få lov til å operere under den hellige ånds ledelse og under den hellige ånds salvelse, så må du og jeg også kunne gjøre det. Det Guds mål for oss. Så at vi ikke setter en sånn begrensning, at nei, det kan jeg ikke, og så videre. Jeg ikke kvalifisert for. Den Gud kaller, den kvalifiserer han. Amen. Halleluja. Så det ingen her som ikke kvalifisert. Hvis Gud kaller deg inn I en tjeneste, inn I et liv med Gud, så kommer han til å være med å utruste deg og istandsette deg. Halleluja, og vi ikke kalt til å sitte bare inne, men vi kalt til å være med og forandre denne verden. Og hvis den hellige ånd, jeg sier hvis, men den hellige ånd ønsker å være din hjelper. Jeg vet at mange av oss har snakket med mennesker og sånn, og vi kommer på en måte, kanskje noen ganger ingen vei med dem. Hvis du og jeg kan få lov til å koble oss på den hellige ånd, la den hellige ånd få lov til å tale til oss og gi oss og gjennom oss, så kan vi tale inn I menneskers liv om ting som de blir forundret over. Hvem har sladret? Hvem har sagt det? Og så videre. Nei, jeg bare opplever den hellige ånd. Gi meg noe til deg. Ha en profetisk hilsen til deg også. For eksempel, når du snakker med mennesker. Så vil du merke og kjenne og oppleve at de ordene du taler, de har en virkning. Det står at Guds ord, det levende og kraftig og virkningsfullt. Når du taler drevet av den hellige ånd, så skaper det noe I menneskers liv. De skjønner at de ordene du taler, det noe som, wow, hva dette for noe? Og det når inn I menneskers hjerter. Det dette Gud ønsker at vi skal få lov til å operere I og flytte inn I. Vi kobler oss på den hellige ånd. Altså menneskelig kunnskap, det vel og bra, kjempeflott. Men begynnelsen til visdom, det å frykte Gud, sier Bibelen. Og for å lære Gud å kjenne. Bli kjent med Gud, ja, hvordan skal du bli kjent med Gud da? Les Bibelen, les boka. Be, søk Herren. Jeg tror at Gud jeg vet at Jesus her I kveld. For det sier Bibelen, det enten du føler det eller ikke, så sier Jesus til at det to og tre samlet I hans navn, der vil han være midt I blant. Der jeg der Jesus. Der du der Jesus. Og Jesus har flyttet inn I ditt hjerte. Der du der den hellige ånd. Så det handler om det også kunne koble på. Hvor den hellige ånd? Han over meg, han under meg, I meg. Han I deg.
men han kom, kan sannelig være over deg også. Og det å få lov til å bare koble seg på Gud. Ja, koble seg på Gud, hvordan går det an da? Ja, Gud bor ved troen I vårt hjerte. Den hellige ånden har flyttet inn her. Og Bibelen sier, ut fra vårt indre skal dere, som skriften har sagt, veldig strømmer av levende vann. Jeg tror at den hellige ånd finnes på innsida hos oss, og hver eneste en kan åpne oss for åndens gaver. Hvis den hellige ånd bor her inne, da jo han som har alle gavene, han her inne. Og du og jeg kan koble oss på, og få lov til å være med, og være kanaler for Gud og for Guds kraft. Trenger mennesker rundt oss der? Ja, de trenger det. Det trenger de. Og dette med profetiske ord, det har forandret så mange menneskers liv. Mange har kommet til oss I løpet av de siste årene for profetier I de livene sine, enten av meg eller av en del av de andre menighetene. Og dette har vært en fantastisk velsignelse. Det har skapt forvirring noen ganger, men de fleste tilfellene så har det vært riktig og rettig. Har det vært feil, så har vi tatt det opp I all offentlighet noen ganger, og også bedt om tilgivelse. Men det må være rom for å prøve, det må være rom for å feile, Og det ikke farlig å feile, det blir ikke tatt liv av. Vi lever I en ny pakt. Det lov å feile, men da må vi også kunne tåle å bli korrigert. Ikke være sånn håmodig og pleie, ja, men Gud har sagt det, og så videre. Nei, kanskje jeg tok feil. Vi har tatt feil en del ganger, og det kommer du også til å gjøre. Men de som aldri gjør noen feil, de kommer heller aldri til å gjøre noe. Så du må våge å ta steg. Du må våge å gjøre feil. Tar du feil, ber om tilgivelse, og så graver du deg ikke ned, men du prøver igjen. At Guds ånd her nå, for det om tiden ute, så Guds ånd her. Og jeg vet at det jo fire stykker som opererer og fungerer I det. Og hvis du også har lyst til å koble deg på for å oppleve dette her, Så vær sammen med de her som har den gaven. Spør dem ut, og så videre. Nå flyr tiden fort med. Jeg hadde ønsket at vi kunne...